Det er jo bra at det går an å bruke angrepillere hvis at du er redd for at du kanskje skal bli gravid, så er det jo bra at du har det alternativet. Men å bruke det som prevensjonsmiddel sånn masse, det er jo feil. Det skal være en utvei til å ikke bli gravid, men det er ikke sånn at du skal gå uten prevensjonsmiddel og så bare bruke det i ettertid. Det synes jeg, nei.